Etter det så har jeg jobbet i den byen, jeg har flyttet Åfoss. I utlaget 2 år så har jeg da vært i den byen. Det var 22 år da jeg kom tilbake. Og som en politimann i en liten by så foregår det å være med veldig mye rart. Veldig mye spesielt. Jeg har blant annet vært UiH-mann. Men hvis det sånn at jeg kommer med sånn typisk politi i forsvarsforhold, det mye som forkortelse, så vil jeg gjerne at du spør meg det samme. UiH, det er sånn for utviklingsenheten. Og det er en av vepnet av tjeneste. Det har jeg holdt på med i 14 år, og i 10 år har jeg også vært skarpskytter. Jeg har også vært instruktør på politihøgskolen i det med skytevåpen. Jeg har drevet med forebyggende politiarbeid siden 1993. Og siden 1998 så har jeg da ledet et prosjekt som jeg skal få lov til å presentere her. Jeg vet ikke om at jeg får lov til å komme hit og presentere det, og gjerne få noen innspill fra dere. For og kanskje tenke litt om det nytt. Som det første her viser, så handler ikke forebygging om en teknikk det går an å kjøpe seg. Forebygging er et sett av regler som et samfunn lever etter. Og det vil si at vi må se samfunnet i et sånn metaperspektiv, og ikke utifra individet alltid. Jeg er veldig glad for at jeg får lov til å komme etter den forrige foreleser her, for som snakket om forebygging i et mikroperspektiv og utgangspunkt der. Jeg prøver å ta utgangspunkt i et makroperspektiv, og på hvilken måte vi prøver å organisere den tjenesten i Sarpsborg. Dette her startet egentlig i 1990. Da ble opprettet en SLT-kommune i Sarpsborg. SLT står for Samling av lokale kriminalitetsforebyggende tiltak. Det var initiert av Justisdepartementet. Det var et sovende råd frem til 1998. Da fikk vi 150 000 fra Justisdepartementet til å drive problemorientert politiarbeid. Problemorientert politiarbeid er en ny måte å jobbe politiarbeid for politiet i Norge. Det er egentlig en svensk eller en nordisk modell. I sånn tradisjonelt politiarbeid så går vi inn i en situasjon, så tar vi tak i personen, og så snur vi oss rundt, og så går vi ut. Og så kan vi gjerne legge en ruinhøvd bak oss, uten å reflektere over det, for vi har gjort vår jobb. Det nye politiet skal gjøre, som det kanskje burde ha gjort mye mer, det er at vi går inn i situasjonen, og så roer vi situasjonen, så gjør vi det vi må for å dempe situasjonen der. Så skal vi samle informasjon. Altså kartlegge. Så skal vi ta med etterretningsopplysningen tilbake. Så skal vi sitte og analysere det. Så skal vi foreslå tiltak. Ved 9 av 10 tilfeller så er det ikke politiets tiltak som virker kriminalitetshemmende eller forebyggende i en situasjon. Politiet skal aldri være noe annet enn et verktøy å bruke. Vi inviterte da rådmann, hovedutvalgsledere, ordfører ned på politistasjonen. Og Sarpsborg kommune var da veldig raske til å plukke opp den handsken, og var interessert i et formalisert samarbeid. I førsten så sto det jo her at det hette problemorientert ferdigtatt samarbeid, men problemorientert er kun positivt for politiet, så da måtte vi finne et mer passende navn, og derfor så kaller vi det samarbeid i Sarpsborg. Men det er altså en SLT-modell, altså Samling av lokale kriminalitetsforebyggende tiltak. Politidirektoratet har også i sin strategiplan fra 2002 til 2005 sagt at hver kommune i Norge bør søke å innføre SLT som et styringsverktøy i forhold til det forebyggende arbeidet. Det første vi måtte bli enige om, det er egentlig, hva er kriminalitetsforebygging? Hva er forebygging? Altså, helse legger i et jeg har et perspektiv på det. En sosionom har en annen perspektiv på det. Skolen har et tredje perspektiv. Politiet har det fjerde. Politiet er kanskje det enkleste. Vi bør prøve å søke forebygge det som bryter på Norges lov, og resten kan vi egentlig ikke ta så nøye på. Det er kanskje heller ikke politiets oppgaver. Det vi valgte å gjøre, det var å finne en felles definisjon på hva vi skal legge i det med kriminalitetsforebyggende. Og da brukte vi Justisdepartementets strategiplan fra 1998 til 2001,
som hadde denne her definisjon på forebyggende. Det helt klart at pågripelse, etterforskning, rettføring, påtale, dom og straff, alt det har forebyggende effekter. Men det vi ønsker å fokusere på i det arbeidet her, det det som går forut for straffbehandling. Jeg personlig mener at vi har en ventetilbøyelighet i samfunnet, så at vi sitter og venter barn, unge, både vinningskriminelle, ruskriminelle eller på annen måte kriminelle i forhold til avvik. Altså vi greier ikke, evner ikke som samfunn å reagere tidsnok for å få ting til å skje. Og så se litt an på hvilken strategi eller hvilke objekter vi skal rette oss mot i det forebyggende arbeidet. Den går da selvfølgelig an å dele inn i både nivå og objekt. Vi har et primærnivå, et sekundær og et tertiærnivå som er veldig godt kjent, og så kan vi forebygge mot objekt offer, mot situasjon og mot gjerningsmann. Når det gjelder objekt offer, så har vi kanskje kommet så langt som vi vil her i Norge. Hvis du tar en tur ut i Europa, så ser du at boligområdene blir gjerdet inn, det er egne vaktselskaper, det er gitter først den veien og så den veien, det er 7 låser i døra, det er jernbeslag overalt, altså lave festninger. Men det er helt klart, det har en forebyggende effekt det, sånn som her. Altså, det er ikke så ofte innbrudd på grunn av at vi sikrer tingene våre. Men er det egentlig det Norge vi vil ha? Er det det lokalsamfunnet vi vil ha? Sånne ghettoer rundt omkring? Det andre vi kan gjøre forebygging mot er situasjoner. Hvis det er spesielle situasjoner, spesielle skolemiljøer, spesielle skoler, kjøpesenter eller andre som har gjentatte problemer, altså vi greier ikke på en vanlig måte å skape varig endring av en situasjon, så kan vi da gå inn og pålegge hele situasjonen en eller annen form for pålegg. Den mest kjente måten å drive situasjonsforebyggende arbeid på er alteaksjon. Der sa de at hele anleggsområdet er forbudt område, altså det er forbundet med straff å gå inn. I Sarpsborg bruker vi det overfor i skolemiljøer, der vi vet at en enkelt person eller flere personer står for mesteparten av kriminaliteten. Det vi da kan gjøre, det å bruke straffeloven paragraf 222a, som heter besøksforbud, der vi sier at dere har ikke lov til å gå inn der. Altså det er forbundet med straff å oppholde seg eller oppsøke skoleområdet. Og dere har heller ikke lov til å kontakte enkeltpersoner, for eksempel lærere som er utsatt for trakassering. Og på den måten så demper vi den kriminelle aktiviteten der. Vi bruker det også i forbindelse med kjøpesenter. Det er et prosjekt jeg kommer til å snakke litt om etterpå. Men der har vi gått inn og brukt politiets paragraf 5, altså pålegget fra politiet, og du skal rette deg til det. Og når du samarbeider med vettetjenesten og skolene rundt, så fungerer det også det. Men igjen så er det dette med samarbeid som er tid. I det prosjektet her så har vi valgt å fokusere på det sekundærforebyggende utifra den definisjonen her. Altså vi driver ikke med sånne store samfunnskampanjer, men vi prøver å engasjere egentlig samfunnet til litt sånn selvlæring og selvhjelp i forhold til forebygging. Det neste som er legitimt å spørre om, det er hvor skulle risikobarna oppdages, og hvem er det som egentlig skal oppdage dem? Hvem er det som egentlig ser et risikobarn? Når oppdager vi et risikobarn? Og når gjør vi noe med det som samfunn? Vanligvis så sitter vi på sidelinja helt til skolen har gitt opp. Lag foreninger, familie, alt med slekt denne har gitt opp. Da sier vi som samfunn, nå må vi se om vi får gjort noe med dette her. Dette her går jo helt galt til sted. Dette må vi finne på nå. Men når er vi egentlig oppdaget disse kobarnene? Ja, selvfølgelig. Helsesøster er en krumtapp i et forebyggende perspektiv. Dem ser mye dem. Sånne ting som tannleger ser også mye. Den som har svangerskapskurset ser mye. Jordmoren ser mye. Første behandlende lege ser mye. Første voksne i nabolagen når de kommer hjem, ser mye. Første i barnehagen, ser mye. Og også før det, politiet. Vi har vært på husbråk der veldig mange ganger før. Vi ligger i dag og slåss med tredje generasjon. Når jeg begynte i 83, så var jeg og hentet de sine gamle kallene og kjeringene.
på å si det på serpedialekt. Mm. Og så har vi brukt nå 15-20 år å slåss med barna deres. Og nå er vi ute etter barnebarnet. Og det måtte jeg på akkurat samme måte. Gjør akkurat det samme ting. Er akkurat like avvikende. Og at mange av dem har gått mye raskere ut av situasjonen på grunn av narkotikahus. Overdoser. Men det er det. Hva skal vi gjøre med den informasjonen? Altså, vi ser det. Vi vet det lenge, lenge før. Men har vi brukt den kunnskapen vi har? Har vi brukt den muligheten vi har til å være forebyggende? Oslo-undersøkelsen i NOVA som hadde den, de greide da å definere 5 klart definerte risikofaktorer på hva som er et risikobarn. Og det er en grei ting å bli enige om. Det er mangel på grensesetting og involvering av foreldre eller voksne. Mye ute, lite hjemme, det vil si lite strukturert og kontrollert fritid. De har en svak tilknytning til skolen. Det er høyt forbruk av rusmidler hos barnet eller foreldre eller andre foresatte. Og det er kontakt med antisosiale miljøer. Hvis du har 2 eller flere av de faktorene her, så er du da et risikobarn. Og det, når vi tenker etter selv, så vet vi det her, det går igjen. Jo, det er veldig generelle. Men de har også noe spesielt her, og det er den svake tilknytningen til skolen. For den svake tilknytningen til skolen er spesiell, og den er veldig grei å legge seg litt av på minnet. Og hvis man ser på det svenskene har forsket ut når det gjelder strategiske overtramp, med mange andre, så sier de at har du en svak tilknytning til skolen, så kan det være uttrykk for langt, langt mer enn en dårlig skolerelasjon. Det kan være strategisk. De avviker de viser tidlig. Er det godt, så må vi begynne å holde dette i sammen med andre ting. Nå forstår jeg det sånn, det var jo spørsmålet om foilene her. Nå sier dem fra forebygging.no at dette her kan bli lagt ut på nettet. Alle foilene, etter hverandre, så slipper jeg å skrive så mye. Det neste vi må kanskje bli enige om, det er hvordan ser egentlig ungdomsgenerasjonen ut? Og hva er det vi gjør med den ungdomsgenerasjonen? Får vi det vi ber om? Hvis vi ser på medias posisjon i dag, den måten som media omtaler ungdomsgenerasjonen i Norge på, hvordan ser egentlig samfunnet ut? Den samme undersøkelsen, Oslo-undersøkelsen, sa at 5% av barna er de kriminelle barna. Ja, de begår mellom 10 straffbare forhold i løpet av oppvekstperioden. Og så har du risikobarna, de begår mellom 5 og 10 straffbare forhold. Og så har du de vanlige ungdommene, de begår mellom 1 og 5 straffbare forhold. Og så har vi 5% som ikke begår straffbare forhold i hele tatt. Altså, de er helt lovlydige. For undersøkelsen av Sakse, de konkluderte med at det var kun enebarn og jente med enslig mor som har fått barn i særdeles høy alder, som ikke begikk straffbare forhold, resten av samfunnet gjorde det. En liten selektiv gruppe. Men inni den gruppen der, så ligger det også en 2% av barna som er veldig skumle å ha med å gjøre. Og det er de rigide barna, refererer til Jan G. Mossinger. Han snakker om de rigide barna. Altså jentene som sitter tyste og rolige på skolen, og har alt for sterk både impulskontroll og kontroll på seg selv i forhold til alt annet, får en del privilegier som gjør at de sakker blir hengende etter, og faglig og på sosialt. Når de blir 13, 14, 15 år, så skjer det noe med dem. De blir attraktive på markedet. De blir objekter. Og da snur dette her. Og så, for å fortelle andre enda den historien der, hva vi gjort de siste 30 årene? Nei, 30-40 årene. Har vi ikke fokusert kun på den gule? Vi har bygd for den ikke-organiserte. Vi har tilrettelagt for den ikke-organiserte. Den som ikke vil, han må ikke, og da må han få noe som han vil. Sånn? 75-80, eller 70-80% av alle ressurser i skolen går til den gruppa der. Hvordan tror dere barn opplever at han laver så mye elever så han får en egen datamaskin? Ja.
Og han laver så mye leven at han får lov til å være ute døm og døm timene, fordi det ser han ikke. Sånn. Og hvis han er så gæren at ingen tør å undervise han i Norge, så er han på sånn øyjumping i Middelhavet. Og da skal alle barn skjønne det, at det er helt rettferdig, for han har ikke gått. Tror du de andre elevene ser det? Når vi skal bygge noe, så bygger vi for den uorganiserte. Vi skal bygge for dem som har så mye problemer, at de er for dem. Vær så god. Men vi tar overhovedet ikke høyde for hva vi plasserer inn der, men vi sier de er til dere. Det gjør at vi fokuserer kun der, og har gjort det i så mange år, så at den høystatus ungdom i dag, den er her den. Så jeg går litt av den lokalen tilbake til Sarpsborg. For 30 år siden, ja, 35, det var i hvert fall sånn på 70-tallet da, da kom reggerene fra Sverige, og så var folk samlet fra hele Østfold, og så var det slepp. Alle restaurantene i Sarpsborg stengte klokka 12, og da var det flere tusen mennesker ute på torvet, kokt av folk. Det syda var fullt av slåsskamper, en høv med ting som skjedde. Folk kom til og med fra Indre Østfold med matpakke og termos for å se på sleppet i seg. Ja, underholdning det. Helt, kanskje helt fra Mysen også. Ja. Så kom det med å titte. Ja. Og så kunne vi etter natt så kunne vi gå på legevakta. Ja, det var en knekt finger, tre kanskje knekte neser, vondt i en kjeve, noe øresus og noen løse tenner. Og så var det noen som var lappet igjen. Ja. Det var en fin helg. Sånn. Og jeg husker, jeg begynte her i 83, da levde sleppet fortsatt. Satt oppe i 5. etasje på krimen og skulle melde ifra, for det var rett over torvet dette her. Satt og skulle melde ifra, ung, og det boblet jo helt over og fortalte om slåsskamper utover hele. Det kunne være opp til 10 slåsskamper på torvet. Men det var nesten ikke skader. Når vi rykker ut i dag, så kjører vi alt hva remmene trenger å holde, for vi skal prøve å redde liv. Hvorfor det? Jo, jeg tror det ligger en del i forklaringen, hva blant annet også min yrkesgruppe har benyttet kompetansen, eller den kunnskapen vi har, om miljøene, på en ikke riktig måte. Altså, vi har fokusert bare her. Så vi sa, dette her er representativt for det offentlige rom. Så sier vi, alle foreldre som vil sine barn vel, de kjører, og så henter de. Ja, vi kjører dem til døra, så kan vi gjøre dem på to, så sier vi, alle foreldre som vil sine barn, de kjører hen. Hvor er dem her? Hvor har vi gjort av dem? Hvem har vi gitt RLM i det offentlige rom til? Ja, vi skremmer bort den vanlige. For hvem var det som egentlig stoppet slåsskampet før? Det var i hvert fall ikke de to tjenestemennene som etter mye møe, som gått gråhåret litt. Pondus går ut og henter de to som slåss nærmest døra, så går de inn igjen. Søter ned i kjelleren, skriver litt. Sånn, tar seg god tid og drikker litt av en halvkald kaffe, og så går de ut og henter to til. Ja. Men slåsskampet stoppet igjen. Jeg tror nemlig at det som skjedde, det var at nå ligger nede, nå burde du ikke gjøre mer. Det var 10 hender for å stoppe der. Og sa, ja, god gutt, i dag er du kongen som kan ta to sånne der, så sier jeg i slunder rundt her, og sagt at den kampen er din. I dag er du kveldens hane. Sånn. Og han som lå nede, han ble tatt opp, og så ble puslet opp, og hvis det var sånn at man skadet, så var det noen som kjørte den innom legevåkta før den kjørte den hjem. Sånn. Og vi er heldig du snublet i da, ellers hadde du sikkert tatt den. Sånn? Det er det samme som slås ut i hver gang. Sånn. Men den fikk trøst og omsorg. Men den personen har vi jaget bort fra det offentlige rom. Vi har fokusert så mye på det negative, at de er borte. Vi jager dem bort. Og når vi hele tiden tilrettelegger gjennom ungdom og barneskolen til denne her, at gjennom hele det å være barn, ungdom og ung voksen, så gir vi dem høyere status. For hvem er det som har høy status på skole? Den som kan noe om, kjenner noen som har prøvd selv, kan skaffe, eller har, hasj for eksempel, ingen som rører han. Han har så mye kontakter, han er der. Han har det råeste mobilen på, han har alltid den dyreste kledet, selv om han hadde greier å klede ordentlig på seg. Ja, en del sånne artefakter, eller sånne materielle ting, som den andre generasjonen ser på som på en måte statushevende for han. Så er det tilbake til de rigide barna her, de 2% her.
Da har den blitt 13-14 år for pippet i lår og litt lenge hår og sånn. Vi er attraktive på markedet. Hvem tør å kurtisere dem? Jo, det er jo akkurat de her, det. Og gjerne litt eldre. 20-25 år. Godt brukt narkomane. Og hva er det de har bedre nok av? Som de gjerne vil øse ut av andre? Jo, det er omsorg. Hva er det de mangler? Er det noen som synes at de har omsorg for dem? Og så finner de seg et livsverk. De her, så går de over hit. Når de har gått på trynet 10-15 ganger i løpet av første 3 månedene til halvt år, så begynner de selv å spise en masse. Og så er de sammen med kongen en periode, og så hopper de ned på NK, og så er de 4., 5., 6. Led, sånn. Og til slutt så ligger de hos den som har stoff hver eneste helg. Men det er veldig vanskelig å få dem ut av den karusellen. Og en av årsakene til det, det er at de har suttet og vært grå og usynlig gjennom gjerne barnehave, barneskole, og langt opp i ungdomsskolen, og plutselig så begynner alle mennesker å se på dem, så er redde dem å se, og ta dem ut av dette her, og alt er så farlig, og sånn. Men det får jo akkurat den oppmerksomheten av Europa i alle år. Endelig er det noen som verdsetter dem for det de er. Og hvilket valg de gjør, det er litt annet likegyldig. De trives i rampelyset. På en måte så blir det onde, det onde blir ikke fiende, men det blir gode for den som hamner i det. Altså, det blir å snu alt sammen opp ned. Og da å få jenter til å på en måte kaste den personen over ripa og si at jeg kan ikke redde deg allikevel, jeg må prøve å redde meg selv, det er nesten umulig. Du kan bruke nesten alle typer midler du vil, du greier ikke det. Og de ser heller ikke selv hva de holder på med når de ligger hos den som har stoff hver eneste helg. Og dette går helt ned i 13 års alder. Og det er langt flere av dem enn det vi tror i et samfunn. Og har jeg kommet på noe som ikke er så forskningsdokumentert? Det er kvalifisert synsing fra undertegnede. Jeg har laget dette her. Jeg får håpe det holder. Bare for å beskrive litt hva vi oppnår med dette her. For det er helt klart vi har en økning her. Vi har vel aldri produsert flere kriminelle barn enn vi gjør i dag. Hva årsaken er til det? Er at alt er så tilgjengelig? Altså, det er mye lettere å stjele i dag, for det er bare selvbetjening over hele. Det er mye lettere å bruke illegale stoffer i dag, så lenge det er tilgjengelig over hele, og sjansen for å bli tatt er langt mindre. Altså, vi som samfunn har da lagt det rette, at alt blir mye mer tilgjengelig i forhold til kriminalitet. Det kan godt være at vi hadde like mange motiverte gjerningsmenn før, men objektene var ikke så tilstedeværende og så lett å få tak i som det er i dag. Men det viser liksom at vi er i feil med å få langt flere kriminelle barn enn vi har hatt før. Det spiser opp de risikobarna. Og tenk deg selv om det er slåsskampen jeg fortalte om i sted. Hvem er det som egentlig står igjen og forvalter arven i det offentlige rom? Det er en del her. For dem har jeg ikke snakket til dem, for de vil jo hit. Tenk å ha den posisjonen. Sånn. Så når de slåss i dag, så står de her. For de andre er skremt bort. Og det er liksom ikke, det er ingen som sier noe igjen, men så gjør det ferdig. Og da moser jeg så vidt at det er liv igjen. Altså det er balansert på et helt sånn sykevask liv i forhold til hvor langt det kan gå i bruk av vold. Og det mener jeg er et produkt av vår, altså profesjoners fokus på hvor farlig det er, og medias fokusering av hvor farlig samfunnet er. Samfunnet er nemlig ikke så farlig som det vi skal ha til. Når jeg holder foredrag i Sarpsborg, en trygg by, en ekstremt trygg by. Jeg har ingen problemer med å gå alene fotpatrulje gjennom gågata i Sarpsborg klokka 1:30 natt til fredag, natt til lørdag eller natt til søndag. Vi er veldig trygge på den byen. Og sånn tror jeg veldig mange av mine kollegaer ute omkring i Norge også føler. Men hvorfor greier vi ikke formidle den budskapen over til resten? Når det skjer 2 drap i Moss, så betyr det ikke at de i Kirkenes må passe på alle barna sine som er dørvakter. Altså det er enkeltsituasjoner, enkelt som vi ikke kan gardere oss noe særlig imot. Men vi kan ikke gi fra oss det offentlige rom, altså. På grunn av enkelthendelser, eller at vi har fokusert helt spesielt på enkelte ting. Altså, vi er nødt til å motivere folk til å gå ut og gjenerobre det offentlige rom. En sånn empowerment-tenking i forebygging. Vi må la ungdommen være trendsettende og forebyggende for egen generasjon.
Det vi prøver på i samme tørsmål er å fokusere her. Jeg skal snakke litt om nærmiljøprosjektet etterpå, men det er å fokusere på den. Vi bygger for den organiserte, så den kan inkludere den ikke-organiserte delen av ungdommen. Trygghet. Trygghet i et samfunn, det er bygget på Norges lover, regler og normer. Vi har en lovlig side, og vi har en ulovlig side av det. Så sa jeg det at 95% av alle barn går over den streken en eller flere ganger. Det skal de få lov til å gjøre, for det har vi selv gjort. Jeg regner med at noen her har vært på ting. For jeg er ikke den 5% av alle, tror jeg. Og innbefatter meg selv. Men det er litt viktig at vi gjør det. For det er nemlig også å føle den, få den følelsen her. Vi skal kjenne den der i magen. Når vi gjør noe gærlig. Så står det her i skole. Skole er det i denne settingen her, uttrykk for det offentlige. Så står det normen der. Hva tror jeg skjer første dagen du kommer på skolen? Ja. Alle sammen kommer inn, og alle er like blie, like spente. Så stiller man på to rekker. Så alle står pent bak hverandre, og litt langt bak står lille Per. Det er gjerne lille Per. Han står en halv skritt utsjø. Ja, sånn. Så kom Per. Nei, nå har de skrivet Per opp her. Vent litt da. Per, du forstår sånn, alle du da. Ja, Per snakker Per. Neste dag stiller alle sammen opp. Per. Like bli. Ja. Ja, men lille Per da, du må stå sånn, alle du da. Ja, selvfølgelig. Fender han. Ja. Ja, men Per, nå må du stå da. Etter en måned, så gidder vi ikke det. Jeg har vært sånn, Per. Sånn. Per har alltid ikke blitt, går tilbake. Sånn. Men etter 3 måneder, nå har jeg brukt 5 minutter hver eneste dag vi stiller opp for å få deg til å stå som andre. Nå kan du få lov til å stå akkurat som du vil, men da står du bak den andre, og så står du helt mye stille, så kan du stå akkurat som du vil, Per. Ha, selvfølgelig, Per er like bli. Gjør sånn, og så går han bakover. Han vet ikke at han gjør det tegnet der, han gjør det. Hva er det Per der da? Ja, han begynner å lete. Og så finner jeg et menneske, oi, god og sinne, gutt. Ja, vi prøver på han da. Ja. Og til slutt så vinner han med dette her. Han går nemlig og leder hver eneste dag, blir reklam for han for å nå fram og få privilegier. I 3. klasse så drikker han vann en gang i timen, han går på do en gang i timen, og vi ser blant en gang i timen. I 4. klasse så går han på do 3 ganger i timen, han drikker vann 3 ganger i timen, han viser blant en gang i timen. Det er han som bestemmer når han tar bøkene, han som bestemmer når han legger ned bøkene. I 5. og 6. klasse så bestemmer han om han skal skrive eller om han skal bruke datamaskin, eller når han kommer ut, eller når han skal være på skolen, eller hva han har lyst til å gjøre på skolen, eller om han skal være ute og jobbe litt, eller gjøre andre ting i stedet. Og det på grunn av at ikke vi som voksne greier å være rigid nok i forhold til håndheving av regler og normer. Her sånn. Så han Per får den forståelsen at jeg er ikke som alle på andre barn, jeg er Per, og jeg har lov til dette her, for dette er min skole. Og vi merker det, vi har hatt saker i Sarpsborg, der lærerne går ut og prøver å dra det tilbake igjen, og det blir slått ned med balltre, beknust biler og åpne i sånt fall, på grunn av det. På grunn av at vi bevisst har unnått å se i mange år. Nå står det hjem på samfunnet her. Nå skal jeg ikke dra hele historien om Per det første året. Men tenk med dere selv, og venner rundt dere. Hvor mange av dere snakker til Per? Han har økt seg til 10 år. Han er den som drar smurfer du er lengst ned. Det er bare så vidt at du ser litt av noen nesetippen enkelte ganger du snakker til. Nå står han sånn. Han er alltid den som kommer seggebuksa lengst ned. Seggebuksa, sånn. Han har tent på noen gespån der. Han driver og banker opp folk. Og han er med på mye rart. Når Per tar en sjokolade til 7,50 kroner i butikken, hvor mange av dere sier, «Øy, Per, legg tilbake den sjokoladen, for det så jeg at du gjorde». Når vi ser noe sånn, så... Oi. Ja, Per, hvis jeg snakker til han, enten så stikker han høl i dekken mobilen min, så ripper han mobilen min, så knuser han ut mobilen min, eller så tegner han på huset mitt, eller så banker han på ungene mine, eller så holder han meg våkne igjen dette. Altså, vi har 1000 flyktmuligheter for ikke å se Per. Vi vil ikke se Per. Hva vi da gjør? Jo, vi legaliserer. Hver gang et voksen menneske ikke ser et barn som gjør noe, så er barnet fullstendig klar over at du som voksen har sett det. Og du forventer den samme behandling av dem som alle andre barn.
Hvem er det vi gjør? Vi forskyver det hit. Hva tror du Per må gjøre for å, i stedet for å ta det som planen til 750 øre, for å få denne her? Hva er det hit da? Det er vi som driver Per hit. På grunn av at vi ikke tør å være voksne. Vi tør ikke reagere og si, nei, hør her. Det er greit, du føler deg spesielt, du, men her hos meg, så er dette her regelen. Altså, vi må tørre å kaste ut noen ankerfester, rundingsbøyer for barn og unge. Vi må tørre å fortelle at vi er voksne, og vi er ansvaret for det samfunnet vi skal levere over til våre barn. Altså, vi må lære oss å formidle verdier videre. Vi kan ikke sitte på hjernen lenger nå og si at vi har krav på, vi har rett til. Vi har veldig mange samfunnsplikter. Og da må vi begynne å fokusere på de pliktene vi har som voksne i et samfunn. Digresjon. 10-åringer som går og røker det. På gata. Og sier, han der kunne ikke være, eller hun der kunne ikke være gamle. Sånn. Så går de videre. I beste fall så gjør de sånn. Da ser vi på dem. Men som regel så er det sånn. Vi helst ikke ser dem. Gå fort forbi den. Hva tror du? Den gjør når den andre 12-14-åringen prøver å røke. Hør på, barnet går i den lille verden, ut i den store verden, den forsker. Det er vi som voksne, så laver grensene. Gammel kinesisk mottak sier at det kommer til en landsby for å oppta ett barn. Det vil si at hver voksen som bor i en by har et ansvar for hvert barn som vokser opp i en by. Det er vi som setter dem her. Når den 10-åringen blir 12 år, eller 13 år, når mannen prøver å røke, lurer seg bak en eller annen vekk og prøver et eller annet sånn ekstra mildt opplegg. Du må ikke sette meg på det. Du har vært i Sverige mange ganger og kjøpt rød mix nummer 3 som jeg sitter og ruller. Nei, da hopper de over i neste. Og hva er det neste? Jo, det er alkohol for de fleste da. Videre er det en sånn gateway videre. Så da er du her. Da er de andre til 13-15-åringene og prøver å drikke alkohol. Hva er det Per gjør da? Du har syntes det er noe å ta med seg to halvøl bort til en skøvrem og har tenkt ut alle måter for å fjerne den lukten før de skal hjem igjen. Det er helt uinteressant for Per, for det er ikke så mange som følger med på hva han driver med. Og en annen ting har vært full en 15-20 ganger før det. Nei, da hopper han på neste. Og narkotiske stoffer er mye lettere for tak enn alkohol i veldig mange miljøer. Hvem er det da som laver den narkomane? Eller den rusmisbrukende unge? Hvem er det som ikke greier å utsette det? Vi kan gjerne skjønne på media, medias fokusering. Medias påvirkning er enormt stor. Kjentpersoners legaliseringsdebatt driver også det akkurat det samme. Men det kommer også an på oss altså, som voksne. Hvor flinke vi er til å si fra, hør her. Rundt her så bør i hvert fall ikke sånne som deg stå og røke. Kom tilbake om 8 år når du er 18, så er det røkehjørnet. Ikke før. Skoler for eksempel som aksepterer at det er et røkehjørnet på skolen. De aksepterer at barn blir kriminelle. Veldig spissformulert. Men det er helt klart det. Jeg tror det var en svensk undersøker som sa det at 8 av 10 som satt inne i svenske fengsel hadde vært fast innvendtatt på røkehjørnet i løpet av ungdomsskoletiden. Så det er en veldig sånn overrepresentasjon av røkere. Willy Pedersen sier også i boka Bittersett at du gjør kanskje en av de mest bevisste valgene dine når du begynner å røke. Da tilgjør bare 1/3 av befolkningen. Men hvis du prøver ut alkohol, så tilgjør 95% av befolkningen. Det er litt sånne valg som vi kan være på vakt imot. Det vi prøver på i Sarpsborg, det er å, finnes det måter som vi kan bruke eller gjøre samfunnet i stand til å reagere? Ja, selvfølgelig. Vi må få foreldre til å snakke. Vi må bygge arenaer der voksne med barn på likt aldersnivå kan kommunisere. Vi skal drive en helt annen måte å forebygging på. Altså vi skal være konstruktive i forhold til det vi går ut og sier. Sarpsborg er ingen farlig by. Men du skal passe på det, det, det og det. Da gjør du det godt. Og kanskje det viktigste du kan gjøre, det er å følge et stykke på veien. Og de siste 300 meter så går du en annen omvei. Så tar du en litt lang sløyfe, så er du innom deg i løpet av 3 kvarter. På vei tilbake. Og på den veien så treffer du også andre voksne. Og voksne som snakker sammen, det er en trussel. Det er for all ikke akseptabel adferd. For nå begynner de voksne å interessere seg og snakke sammen. Det er farlig. Altså, vi må hele tiden søke og skape
møteplasser hvor mennesker kan kommunisere. Og det er på tvers av profesjonsgrupper, på tvers av aldersgrupper. Og selvfølgelig også da med foreldre med barn på likt aldersnivå. Og i det så skal hun da tørre å bruke rollemodellen spesielt. Det tradisjonelle arbeidet vi har holdt på med, spesielt i politiet. Jeg har lyst til å da en liten digresjon. Jeg hørte på en forsker en gang som hadde forsket på tverretatlig samarbeid. Og han har stilt seg veldig tvilende til hvordan politiet kunne samarbeide med kommunalt ansatte og akademikere. For akademikere og kommunalt ansatte var veldig flinke til å tenke, og veldig flinke til å skrive, men ikke så flinke til å handle. Politiet var veldig flinke til å handle. Og vi hverken tenker eller skriver, vi handler. Jeg var veldig spent på akkurat det. Ja, det var greit her. Altså, hva er det vi gjør i det daglige? Jo, jeg tror vi får det vi ber om. Altså, men det vi heller hakler på handling og vurdering, helt angriper vi det. Men gjør det faktisk noe med regelsettet som det individet har? Eller prinsippene? Eller best av de etiske teoriene eller holdningene våre? Hvor lenge skal vi leve og hakle på dette her for å få en endring der oppe? Da tror jeg vi må tenke på hvilken måte kan vi som samfunn tilrettelegge for en påvirkning av holdningene for å få en raskere reaksjon der? Jeg er sånn autodidakt når det gjelder PowerPoint, så det bildet her er mye strekere å greie på. Men, altså for meg er litt likegyldig om ego er lært eller arvet. Jeg tror det er en sånn kombinasjon her av forskjellige ting. Men ut av det så kan jeg lave en egen erklæring av prinsipper, individets eget regelsett, som da fører til de handlingene vi gjør, de vurderingene vi gjør. Det vi prøver på i Sarpsborg nå, det er å på en måte gjøre dette litt mer skjematisk, litt mer oversiktlig, og så må vi begynne å tenke, på hvilken måte kan vi gå inn og gjøre noe med barnet? På hvilken måte kan vi gå inn og få fram de positive tingene som et samfunn har? Og det er greit at vi har noen sånn faste ting, sånn som her. Det er vi lovpålagt å ta. Det er veldig mye annet vi må ta i tillegg. Den grønne som kommer her, det er sånn lovpålagte tingene. Sånn. Men hvis du ser, alt her oppe, det påvirker barnet i det daglige. Rollemodeller. Voksne skal være gode rollemodeller. Har noen tenkt på, det var noen som sitter her i salen nå, dere er forbilder for en eller flere andre voksne. Hver dag er det det. For jevnaldrende, for dem som er yngre enn dere, og kanskje også for dem som er eldre enn dere. Og jo mer fremtidende dere, rollene dere har, både i arbeidslivet og privat, jo mer fokuserte dere er, jo sterkere blir den samfunnsforpliktelsen dere tar på dere. Det er et sånn vedheng som vi egentlig ikke alltid er så glad i, men som vi må ta med i betraktningen. Når jeg snakker for lærere, så pleier jeg å si det. Når er en elev, når tror du selv at du har mest påvirkning over en elev? Tror du det er med 8:30 eller med 8:30? Så snur vi det og sier, når er en elev mest opptatt av å bli sett av en lærer? Mellom 8:30 og 2:00, tror du eleven kommer, hei lærer, sånn. Eller er det mellom 8:30, altså på fritida? På fritida så støvsuger barn hva de voksne gjør, og spesielt foresatte. Gjør dem det, så kan vi det. Sånn? Barn gjør aldri som vi sier, men vi gjør alltid som vi gjør. Ergo så er vi rollefigurer 24 timer i døgnet til 165 dager i året, samme hvor mye vi vil eller ikke vil det. Så er det fokusert i et nærmiljø som forplikter det. Det vi prøver i Sarpsborg da, er å legge trykk på hele nettverket rundt barna på en annen måte. Jeg skal være ferdig 10:30. Ja. Han tål det. Eller så hadde jeg hatt kjempedårlig tid. Jeg pleier liksom å ha dårlig tid, men ikke så galt. Jeg pratet meg mye bort. I Sarpsborg så prøver vi å, eller har vi gjort et arbeid på dette her. For noe selv en politimann som ikke tenker skjønte ganske fort, det var at vi må kanskje ha et felles verdigrunnlag for det arbeidet her. Det å sette noen felles ting på dagsorden, det er greit. Hva er forebygging? Hva er et risikobarn? Hvem skal oppdage dem og tilrettelegge? Men vi må gå et skritt videre i det arbeidet her.
Og det kanskje det å drive litt, vi kaller det nå empowerment, eller læring av et samfunn, så at de mer selvhjulpende i forhold til det forebyggende. For jeg tror ikke det en offentlig oppgave å forebygge, i hvert fall holdningsforebyggende. Vi kan gå inn og styre situasjonen, men vi er ikke i stand til, og vi blir heller ikke satt i stand til, uten i helt ekstreme tilfeller, til å drive forebyggende og holdningsforebyggende. En svensk forsker har regnet ut at hvis du tar dem 18 første året et barn lever, og gjør om dem til 60 minutter, så er det 5 minutter på skolen, og så er det 55 minutter i foresattes forvaring, foreldre eller andre foresattes forvaring. Det betyr at skolen har veldig begrenset mulighet til å drive holdningspåvirkende, holdningsforebyggende arbeid. Jeg tror ingen offentlig er satt i stand til det. Bortsett fra noen enkelte institusjoner. Og det betyr at vi kanskje må fokusere på andre type arbeid, annen type arbeid, annen type konstruktiv virksomhet, som kan sette samfunnet i selv i stand til å drive forebygging. For det er nemlig det som skjer hver eneste dag som er viktig. Forebygging er ingen lineær funksjon der. Har du sagt til et menneske en gang at du stjerner det er slik, så stjerner du ikke det resten av livet. Er ikke det? Du må gjenta det samme hele tiden. Altså, det er en sirkel. Forebygging er en sånn sirkulært arbeid. Og problemet med forebygging er at det du gjør her, det måles her. Og i veldig mange tilfeller så sier jeg at det ikke noe bra likevel. Jeg sa 5% av barna er kriminelle. Egentlig, da blir 95% av alle som går gjennom ungdommen, eller som kommer gjennom ungdommen, det blir jo kjempeordentlige mennesker. De blir samfunnsnyttige mennesker. Det går som regel bra. Det er veien fram. Men med de nye stoffgruppene, altså designerdragsene og sånt, så er det selvfølgelig litt svartere. Kan se litt verre ut. I arbeidet med felles verdigrunnlag, så lagde de da en handlingsplan for barn og unge i Sarpsborg. Den tror jeg ligger ute på Kråd. Det er www.krad.no. Den er på 86 sider. Litt sånn omfattende. Vi regner ikke med at alle mennesker vil gå fordype seg i den. En litt sånn lovmessig. Så har vi et sammendrag. Og til slutt så har vi da laget en sånn folder, som i disse dager vil vi også skal prøve å få distribuert ut. Og den heter Til alle voksne i Sarpsborg. Og inni den folderen der så står det litt om hvem som sier dette her og hvorfor. Altså vi, og hva vi tror på. Vi tror det er felles ansvar og felles engasjerte styrker lokalsamfunnet og lokal identitet. En del sånne, at alle barn og unge er verdifulle. At alle barn og unge har positive ressurser. At alle barn trenger tydelige grenser. En del sånne ting for å få i gang diskusjoner rundt omkring. Basert på det verdimiljøet her, som vi har her. For hvis skolen sier en ting, så sier barnevernet noe annet. Ja, så kan vi gjøre vondt verre. Vi lager flere. Hvis lag og foreningen har gjenholdning og politiet har noe annet, så lager vi langt flere. Og næringsliv, selvfølgelig spiller de en viktig rolle. De må jo bevisstgjøre sine rollen de har. De har forpliktet seg overfor det lokalsamfunnet de bor i, og de menneskene som bor der. Nå har du foredrag for næringslivet, så vektlegger jeg de tingene her. Hva er det næringslivet skal gjøre? Jo, utvikling av språklig, faglig og sosial kompetanse, utvikling av hobbyinteresser, utvikling av overlevelseinstinkt, identitet og helhetsfølelse, selvaktelse, balanse, balansert selvbilde, og felles verdigrunnlag, tydelige grenser som håndheves. Det siste er kanskje det viktigste. En del av den sosiale læringen der, som foreldre før kunne ta med seg hjem. Når jeg ikledde meg bunaden Borregaard, så er jeg forpliktet det. Jeg representerer Borregaard. Og da sa kollegaen, når du representerer Borregaard, så skal du gjøre sånn og sånn, og ikke sånn. For da dommer du ut oss andre. Den kontrollen var langt, langt sterkere før. Den sosiale kontrollen var langt, langt sterkere før. Og tenk innenfor profesjonsgrupper. Tenk for eksempel lærerkollegium. Hvis en lærer lar deg få lov til å gå dit, og neste lærer får lov til å gå hit, og så kommer det en tredje, så lar du gå hit. Hva er vi laget for noe da? Jo, vi lærer opp en generasjon egentlig å stå. Når den kommer, så står vi på det benet, og når den kommer, så står vi på det benet, og når den kommer, så står vi sånn, eller hva skal vi egentlig gjøre, hvor skal vi egentlig opptre?
Jeg fikk lave frustrerte unge. Og kanskje en av de farligste gruppene vi har i samfunnet i dag, er de sinte unge menn. Som danskene kaller det. Dem som er desillusjonert i forhold til fremtid. De vet ikke hva som er rett, og vet ikke hva som er riktig, vet ikke hvilke ben de skal stå på, hvorfor. Jeg kan ta en liten reklame for egen etat. Egen politistasjon. Jeg kommer til å snakke litt om det etterpå, men dette her kommer fra politimester Ragnar Øvglen, som nå er sjef på Politihøgskolen. Vi var så heldige at vi hadde han som politimester i Sarpsborg i 4 år, og han har gjort enormt mye bra på den tiden. Og en av de tingene er det arbeidet her med det tverretatlige, og han har også gitt meg veldig vide fullmakter i forhold til det å gå ut og gjøre ting. Og når jeg snakker for politimenn, så sier jeg det her. For det var nemlig det jeg fikk lære når jeg begynte i 1983, som ung gutt, ung, fri, frank og synes verden bare lå foran. Og begynte å jobbe i Sarpsborg. Da fikk jeg klar beskjed om hva som sømmet seg og hva som ikke sømmet seg. Sånn gjør vi det her. Spørsmål. Sånn. Jeg klapper litt på hodet. Benny Hill-stil. Hold deg nede. Sånn. Selvfølgelig er det en sosial læring som kan være tung akkurat der og da. Men du lærer utrolig mye av det, og ikke minst det er erfaringsoverført kompetanse som du lærer. Kall det gjerne empati overfor dem vi jobber med og mot og sammen med, eller for. Og hvis du ikke greier å leve uten den yrkesmoralen der, så har du en dårlig fremtid. Vi tror at dette felles verdigrunnlaget som vi da har greid å komme til, det gir oss mulighet til å jobbe fremover. På bakgrunn av den analysen vi til stadighet kan ha, ved at vi samler inn informasjon gjennom etterretning, gjennom ikke bare politiets etterretning, men også kommunal etterretning. Og så hva er det som egentlig foregår, hvilke tender kommer, og hvorfor? Og det å samarbeide med veldig mange, jeg skal nevne litt om det nå etterpå. Så greier vi da å lage en analyse. Og det er ikke en sånn bestsynsanalyse, men litt mer objektiv analyse gjennom politiets etterretningstjeneste som de vil analysere. Si, ting som er på gang, som vi kan gjøre noe imot. Og igjen så må vi finne, hvem er egentlig den beste egnet til å gjøre noe mot dette her? Og på den ene siden så har vi familie, venner og samfunn. Den skal vi hele tiden drive konstruktiv virksomhet overfor, så at vi greier å holde fokus på det forebyggende, og fokus på ungdommen, og fokus på det positive. Hvert barn trenger minst én positiv anerkjennelse per dag for å bli gode mennesker, sier jeg. Det er mange som sier det. Arne Klyve sier også det. For vi har to tellerur. Det ene an her, der står det anerkjennelse, og så har vi en tellerur her, som det står avvisninger på. Tenk hvor mange ungdommer du snakker med som har et høyere tall på telleverket på anerkjennelse enn på avvisning. Hvor mange av dem finner du i samfunnet da? Ikke mange av dem. Det er det med dem som opplever avvisninger hele tiden. Barn som gjør noe rart, noe dumt, avvikende, har ofte opplevd mer av det vonde enn av det gode. Ergo, så er det vår oppgave som voksne å gi dem mer av det gode. På den andre siden så har vi skolens tiltakskjede. Den får jeg ikke tid å gå inn på, men det er en litt sånn kjent sak. En tretidsmodell. Der på første nivå så er det skole, lærer, klassestyre og foreldre. På neste så er også helsesøster og skoleteamet koblet inn. Og på tredje så er det politi, barnevern og andre typer kommunalt sammensatte. Så har vi en styrke av sosial kontroll. Det vil si, så lenge folk begynner å bevege seg ute og begynner å kommunisere, så styrker dette kontrollen. Og hvis du kan bruke det informatelle, forebyggende funksjon, altså det vil si voksne mennesker som ser inn i et område der det mange ferdes, så kan vi også nå langt, langt videre i det forebyggende. Da vil vi tenke, hva er det som binder det voksne til et område, ikke hva som binder barna ditt? Først tilrettelegger vi for voksne, og så tilrettelegger vi for ungdommen etterpå. Aksjonen har vært, og så har vi motprosjektet i Sarpsborg, som nå er oppe i rundt 1100 timer, undervisning i skolen. Det er to politifolk og to lærere som driver med det, og neste år skal prøve å få med to yrkesgrupper til, helst en ambulansesjåfør og en brandmann. For i dette her så ligger det nemlig
Hva egentlig problemet? Per, han har et rusproblem. Han har et voldproblem. Han skulker skolen, altså en dårlig skolerelasjon, han driver med tyverier. Men isfjellet Per, når han har begynt å bli så avvikende og er så langt døtte, at nå kan vi ikke sitte og se på han lenger, så må vi gjøre noe. Så tar vi den, og så sender vi den bort, og så går den på 3 måneder, kurs eller avvending, så sier vi, nå er det jo bra, nå er det jo kvitt rusproblemet. Men gjør det egentlig noe med Per? Problemet er det som ligger under. Så sammenligner det litt med en barn, en baby. En baby som dier og ligger her. Han får varme, han får trygghet, han får omsorg, han får mat. Her. Når vi tar den babyen mot vår vilje, så holder vi den her. Så mangler den maten, og så begynner det å bli litt mer kaldt rundt den, og så begynner den å sutre. Når vi holder den her, så mangler den også varme. Da har den bare litt av den trygghet i hendene. Ikke får mat, og det begynner å bli kaldt, og begynner den å gråte. Når vi tar den babyen og legger den der på bordet, så skriker den. Hva er det vi gjør med Per? Hva er det vi gjør med alle Perene og Kariene rundt omkring i Norge? Når du skriker, så går vi lenger og lenger bort. Sånn. Ofte når skriker han Per fælt. Så går vi som voksne mennesker rundt. Ingen har lyst til å se, men vi vet at Per ligger der og skriker. Så sier vi, nå skriker han. Nå skriker han. Nå. Helt igjen. Alt han Per gjør, blir kommet til. Men det er ingen som tør å gå inn. Det er kaldt uten av Per. Isfjellet her. Det bygger på seg det. Helt inntil en går inn her, så står sånn. Og helst sånn holder den opp her. Bare skrik, jeg er ikke redd for en skriking av det. Bare skrik. Skal vi se, når du føler at du er trygg nok til ikke skrike, så kan jeg prøve å sette deg. Sånn. Står det sånn. Her er det som begynner å skrike, så tar vi den opp igjen. Altså det sirkulære. Altså det må hele tiden være noen som kommer inn, enten løfter opp eller holder en varm hånd på. Og det vet vi som politifolk. For hva tror du narkomanene gjør når de holder ned på å dø? De ringer til oss. De sier at nå tar jeg livet mitt. Nå har jeg tatt overdose, jeg har fått i meg noe jeg ikke trenger, og nå har jeg HIV-smitta, en hel masse sånt. Det ringer til oss. Hvorfor gjør de det? Jo, på grunn av at vi har gått inn og stått sånn. Jeg svarer for politifolk som tør å gjøre sånn. For de vet at det blir hengende med det. Dessverre. Men hold dem her. Og så forteller de, bare skrik. Jeg er ikke redd for skrikingen din. Og så lenge du er sammen med meg, så kan du være trygg. Sånn. Kast ut en hel masse ankerfester i forhold til hva som sømmer seg. Hva du trenger å gjøre, og hva du bør gjøre. Sånn. Og sammen med meg så gjør vi sånn og sånn. Jeg har vært politikammerat siden 1995. Og hver onsdag hele året rundt, så har vi med 5 eller 6 gutter fra barnevernet rundt omkring. Og det er utrolig lærerikt. Noen av dem har nesten aldri stått og spist de samme voksne. Så han ene, han satt på en benk sammen med 7 andre barn og datta. Jeg tror det var 6 eller 7 ganger i løpet av et måltidsspist pølse og brød. Nei, pølse og potestappen. For det var så uttrykt for han. Han hadde nåler. Han hadde mør i buksa. Vi sier. Tør ikke sitte der. Det var en kjempevanskelig situasjon for han. Det satt jo voksne og barn i sammen og spiste. Sånn. Det da må gjøre, det er sånn. Ta han inntil deg. Løft den opp og fortell sånn, sånn er det. I dag så jobber han faktisk. Han har gjort mye galt i mellomtiden også. Men det er vi frem til. Altså det går ikke an å drive bare og ta bort et rusproblem, en voldsproblem, en skurke eller tyveri eller vinningsproblem. Altså det vi må gjøre her, det er noe så enkelt som å heve temperaturen i vannet. Og det vil si, voksne mennesker må tørre å være voksne overfor barn. Det er vi som legger betingelsene for fremtiden. Vi er en viktig brikke, foreldre er en viktig brikke, mor er den viktigste brikke, tror jeg. I det offentlige er kanskje helsesøster det viktigste. Men vi må tørre å kaste ut noen ankerfester for å komme dit. At vi greier å angripe problemet, at vi greier å forebygge. I Sarpsborg har vi da valgt å organisere oss på en litt spesiell måte. Og jeg kan med stolthet si at den som fokuserer og motiverer det forebyggende arbeidet i Sarpsborg, er i første rekke ordfører Jan Engsmyr. Vi har en by på 47.500 mennesker, og kanskje den viktigste personen i det forebyggende arbeidet vi har, det er Jan Engsmyr.
Rådmann, en veldig sentral og viktig brikke. Nå er det politistasjonssjefen og ikke politimesteren som har det. I det rådet som da Hallårs møter, så sitter ordfører, rådmann, leder for hovedutvalg, helse og sosial, og leder for hovedutvalg, kultur og oppvekst. Sitter politimesteren i Østfold, vet ikke hvor lenge skal han med der, men han får lov til å stå der på bil. Politistasjonssjefen, så har vi to elevrepresentanter fra de videregående skoler. Vi har to elevrepresentanter, eller representanter for ungdommens bystyre, som da er valgt av ungdommen selv, på grunnskolenivå. Så har vi to representanter fra Sarpsborg kommunale foreldreutvalg. De har halvårsmøter. Sekretær i det rådet, det er da koordinator. Under der så har vi et styringsgruppenivå. Det er skolesjef, helsesjef. Nå heter det skole- og oppvekstsektor. Faktisk er det en sånn omorganisering. Og eiendomssjef ved behov, og sitter lederen for de forskjellige avdelingene i politiet. Under det nivået under der er koordinator, det er den stillingen jeg har. Det er også, eller prosjektleder. Under der så er tverretatlig arbeidsutvalg. Der sitter linjesjefene i Sarpsborg. Så ser jeg bortover, så er det en strek med forskjellige typer prosjekter. Ja, vi har valgt å organisere oss på en litt spesiell måte. Sarpsborg kommune gir 350 000 til det samarbeidet her. Og de 350 000 er å øremerke forebyggende arbeider. Tverretatlig forebyggende arbeider. Og det vil si at skal vi gjøre noe, skal vi gå i sammen og gjøre ting. Kan veldig kort vise noen av de prosjektene vi har vært igjennom. Vi hadde prosjekt om første og andre generasjon innvandrere i Sarpsborg. Vi kartla det og fant ut at det var ikke noe behov for noen innsats akkurat nå. Det her er 2,5 år siden. Prosjekt Storby. Den 11.11.99 skulle åpne et senter i Sarpsborg, på Torvet i Sarpsborg. Det skulle være på 22.500 kvadratmeter og romme over 70 butikker. I kjelleren skulle polet og rutebilstasjonen ligge sammen, begge vegg. Og i utgangspunktet så lånte han til mye eleven her. Den 28.4.1999, altså over et halvt år før, så kalte undertegnede inn senterledelsen, vektertjenesten, en ungdomsskole som ligger 250 meter fra, en videregående skole med 900 elever, som ligger 300 meter fra, og en barneskole med 300 elever som ligger 450 meter fra, rundt dette her. Og ut av det så greide vi å komme til en del som felles kjørelinjer, kjøre- og hviletidsbestemmelser, som sa at hvis barn oppdages der for eksempel, som tilhørte en av skolene, så ringte vi til, om det var politi eller vektertjenesten, så bare ringte vi ned til skolen, og så kom de og hentet. På den måten der så kan vi si at vi har helt minimale problemer. Det eneste problemet vi har på storbyen i dag, det er eldre narkomanene, som synes det er kaldt å gå ut og selge. De trekker inn, og nå driver vi og jobber med dem. Men vi har overhovedet ikke problemer med ungdomsgjenger som er voldelige. Og det er heller ingen som får lov til å ha, fått lov til å eie så mye som en ledningsstump i hele senteret. Det vil si, det er ingen som får lov til å tilholde der. For gir du noen lov til å eie en ledningsstump, så koster det mange millioner å ta tilbake den. For dette her er vårt. Og da holder de i bevegelse. Borgård. Spesielt. De skulle bygge tre fabrikker for 250 fremmedarbeidere. Finner, stort sett. Gitt til Sarpsborg. Vi har finner der før. Vi vet at de er, synes det er veldig greit å anleggsfinner. Synes det er greit å drukne hjemlengselen i litt sånn flytende stoff. Så når de kom hit, så fikk de beskjed om at vi har et godt samarbeid med politiet. Her har dere politiet. Vi aksepterer ikke at de drikker lav bråk eller noe sånt i Sarpsborg. Og hvis det blir for mye trøbbel med deres firma, sender vi dere hjem. Det er nok aktører på markedet, sa Borgård. Det er litt tøft. Men de hadde sendt dem, og dette her skal pågå nå i 2 eller 3 år, de sender dem hjem. Er det for mye for tull, så får vi et nytt firma inn. Det sier Borgård til oss. Og da er det veldig takknemlig for forebyggende arbeid. Vi har hatt utvikling om utkontakt, skolekontakt, problemorientert politiarbeid og konfliktløsning. Jeg får ikke snakke så mye om det, jeg skal vise dere litt av den etterpå. Så har vi aksjon skolestart mot prosjektet, tegn og symptomer på rusmisbruk. Vi hadde 80 stykker, 40 for politiet og 40 kommunalt ansatte, som gjennomgikk politihøyskolens kurs i tegn og symptomer på rusmisbruk. 3 dager med påfølgende eksamen.
rundt omkring i offentlig sektor. Lærere, helsesøstre og personell, PPT-personell blant annet. Vi har hatt ca. 200 på sånn light-kurs. Det vil si en 3-4 timers kurs i tegn og symptom på rusmisbruk. Og så er det en forebyggende plan for barn og unge. Sentrus er en tverretatlig sammensatt fylkesinitiert gruppe. Her er andre fylkeskommunale og statlige institusjoner inne. Og de driver nå jobber for å få et mandat sånn at de blir plassert inn her borte. Så har vi møter med idrettsrådet, teaterråd, kontaktforum, kristent lederråd og sånt nå. Vi må føle samfunnet på pulsen. Det er her informasjonen kommer fra, ikke der. Vi bruker hele dette her for å samle informasjon, så at de som sitter i rådet kan velge de riktige strategiene i forhold til hvilken vei vi skal gå, og hvilke rammebetingelser vi trenger for å komme videre i arbeidet. Men jeg kan aldri få sagt det nok. Den viktigste personen dere har i et forebyggende arbeid er ordfører eller høyestepolitiet, og høyestepolitimyndighet, og i beste tilfelle også rådmann. De skal gå ut og snakke positivt om dette hver eneste gang de gjør. Vi har valgt å dele byen inn i, dette er politiets organisering, vi har delt byen inn i 6 forskjellige zoner. I hver av de zonene så er det skoler, og for hver av de skolene så er det 2-3 tjenestemenn som er politikontakter. Og når ting skjer i skolen, så kan vi drive prosjektbasert, tverretatlig samarbeid med det som skjer. Den største saken så har vi 33 barn med foresatte, og også foresatte i skolesituasjonen, inne til bekymringssamtale og etterforskning. Og i tillegg til det så ble det igangsatt tiltak i etterkant med sivile næringsliv, beboere og idrettsforeninger, lag og foreninger i det området. Og det har en sterk begrensende effekt på all slags kriminalitet, også ruskriminalitet i det området. Snakk om å prøve å definere på hvilken måte vi skal jobbe. Jo, jeg tror vi kanskje må se litt av det annerledes på det med forebyggende arbeid og hva vi gjør. Vi kan ikke si at noe er feil og noe er riktig. Det er ingen som har gitt den anledningen, den muligheten. Men i det konstruktive arbeidet her, så kan vi bruke blant annet politiets kompetanse. Dere bruker deres kompetanse og fortelle om hvilke faresignaler dere ser og hvorfor. På hvilken måte vi kan drive på en empowerment mot den større del av foreldregenerasjonen. For alle foreldre vil i utgangspunktet sine barn mer. Så bruker vi den konstruktive delen her. Og så må vi bli mer og mer voksne. Her. Og så er det da opp til spesialgrupper, og vi vil få spesielt forebyggende. Og en langt mindre og mindre del av ungdomsgenerasjonen. Og så er vi korrigerende på 4-6% av ungdommen. Og denne modellen her, den går an å overføre både til helse, for eksempel kriminalitets- og rusforebyggende, og så helseforebyggende, helsefremmende, rusforebyggende, kriminalitetsforebyggende, alt mulig. Første gang jeg så den modellen var Arne Klyve. Han visste den er en finsk forsker som har på en måte tenkt ut den modellen. Det er ikke sant, det er at skolen, når de har sine sosiallærersamlinger, så er de delt inn to politiske zoner. De har 3 zoner. Utekontakten har 3 zoner. Jeg hørte forrige jeg snakket litt om barnevernet, og hva de kan og ikke kan. Vi fokuserer på hvilke, ikke taushetsplikt, men hvilken opplysningsplikt vi har. Så har vi forvaltningsloven som styrer dette med taushetsplikt. Men noe jeg aldri har fått noe entydig svar på, det er om muntlig overførte bekymringer er underlagt taushetsplikt. Det er ingen som kan svare med, uansett hvem jeg har spurt. Så lenge vi ikke skriver en bokstav, altså uformelle samtaler er ikke underlagt taushetsplikt. Det er rart. Men det er mange måter å kommunisere på, det beste er selvfølgelig samtykke. Absolutt. Skal jeg ikke si noe mer om det? Da er greit om de er for en gang skyld. Det er svært sjelden at jeg greier. Men jeg lar den siste stå der. Et visdomsord fra Marcus Aurelius. De vil be det tankene våre gjøre det til. Altså, det er vi som må tørre å skape det samfunnet vi skal ha. Altså, det vi skal overleve til den som kommer etter oss.
Og når vi driver forebygging, skal vi tenke at dagens barn, det er morgendagens ungdom. Gjør vi noe for ungdom i dag, så gjør vi det for dem som kommer etter oss. Dem som kommer etter de unge. Og tenk, skal vi tenke forebygging, skal vi tenke, jo, vi skal bygge det på tre ting. En er langsiktighet, andre er målbevissthet, og tredje er utholdningsevne eller kontinuitet. Å komme med forebyggende prosjekter som har noe kortere enn 5 år, det er litt av noe bortkastet. Sett ut ifra de erfaringene jeg har. Altså vi må tørre å være visionære og langsiktige i det vi gjør. Ja, takk.